Det første du skal gjøre er å finne ut hvor du ønsker å plassere møblet. Mål opp fra gulvet til anbefalt høyde, og vater opp en rett linje fra punktet. Det neste du gjør er å lodde opp senter fra ønsket plassering. Mål ut fra midtpunktet til senter på det ytterste hullet på begge sider. Bruk så senter ytterhull for å markere de andre punktene. Et tips her er å bruke en teipbit over merkene og sette markeringene på nytt. Dette for å få bedre grep når du skal bore. Bor så hull i flisene til festene med et flisbor. Når hullene er boret, fyller du hullene med silikon. Skru fast veggfestene med pluggene eller skruene som medfølger. Pluggene brukes dersom du ikke har treverk bak flisene. Nå er alt klart for å henge opp møbler på festene. Møblet justeres enkelt mot vegg og i vater med justeringsskruene. Servanten legges på når møblet er justert. Husk silikon i bakkant mot veggen. Som siste finish på ditt nye møbel legger du en silikonstripe på servanten inn mot veggen. Gratulerer med ditt nye møbelsett fra Linn.